og Jesu navnet forteller det rødt. Til det. For jeg forteller det likevel. Og for å fortelle det til at vi som er King James only, så er det artiklen som spiller så klautjer, og til det finnes noen griska leksikon, eller Greek English interlineary, er det da. Det er vi griskon her, og til tutt år for år til engst her. Og hekk heter enta Textus Receptus. Og hette er Robert Stefanusa utgave fra 1512. Og så sier jeg dit, hekk, vi tar ta griska sier her, og her, og i øyne verset her, eller under tvøymon her, viker King James og lydsynte fra. Så nu vi vil pregva feiler i King James vi Textus Receptus. Nei, det kunne slett ikke. Tog er at King James Bibelen stender ikke av nekrare øynstakare utgave av griskun. Hon stender av, jeg har sagt dette så ofte, hon stender av familien i avtømmen rødt og handrytene, men hon er eklektisk, det merker at hon veler ut innanfor til rette helpen. Anko du fylgja der Erasmus, anko du Stefanus, anko du Theodor Besa. Og i anko hendinga verset eller plosse, viker hun fra Textus Receptus som holdt. Og fylgjer ta ankrare, hva sa jeg da? Ja, bare ankrare utgave, altså ankrare fotnare bibelutgave, som ikke er grisk, hoksa der til, men som tar lite av. Så løs at King James Bibelen stendur bygd av det rette, innanfor det rette, men så er den øysene funnstidla innanfor seg sjálva, hoksa der til. Da jeg sier funnstidla, så er det år. Du ofte kunne år færa 4-5 veier. Hvert er til retta. Du kanst ikke sette 5 år ut av sted. Det er 8 av tøymon. Det er 8 av tøymon. Og hvert er til retta? Ta spyr man skriftene sjálva. Ta spyr man skriftene sjálva. Ja. Til dømes, jeg har nevnt det før, Fyrra Petrus brev 3:18. Jeg leser her i enske King James i morgen. Fyrra Petrus 3:18. For Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit. Verande tidsen av løyve, og i kjøten han døye likamlige, han døye ikke andalige. Han døye likamlige. Han sa, ta Jesus var deier, ikke nu han deier, hva døye ta? Han sa likam. Salen og anden fører ur, og fører nyur, og hjersta gjeraren er. Paradis. Som ta var parallellt vi helvete. Ta var ett størst, brøtt rum, vi einare jeg mitt ui. Så at det ikke kunne fære i rom, fra øyne sted litt, helvete her, eller helvete var anna, og paradis var hitt. De gamle testamentlige høyla, og de var i paradiset, og de forbanna, og de heldømte, og de var i helvete langt ta.
Og her det en brenne her, så de mittan Sodom og Gomorra, og tar med 5 bojene som god dømte her. Her i bojen Slattarins, tar han dømte Sodom og Gomorra og 4 sodomi. Det en her, det brenner, det kola. Men Jesus, han var livande gjørder av andanon. Han var livande gjørder av andanon. Ta i 3 dager kom, så kom hele anden og livande gjørde hans likam. Det vil si hans ande og sval kom opp at inn i likamet, og så var han her at rett durdar gjørder. Han fikk så durdar likam her, han kunne genge gjøkne vegger. Som opprisen kunne han eta stokt han fisk og stitje han av en honungskøko. Les Johannes 20. Halloj. Jesus var livande gjørder av andanen. Men av griskun hever du ikke hverst av oi eller jøknun nekka herbarn. Du hever bara livande gjørder andanen. Det akkurat som norrønt. Her tåsa du utan fyrirsettingar. Du tåsa bara i fadlunum. Og fyrirsettingar infererajar. Det underskiltar. Underforstadnar. Og det man lukka som tøyast, opplætast. Men det som tøyra var gjørst. Men allar bibler som var givnar vi en alexandriskun tankasette, hva skal det ha standandi her? At man livande gjørder ui andanon. Hvis Jesus døye og var livande gjørder ui andanon, så gonger han i hamfer. Kan jeg holde seg Dahl og Viktor. Tor sier bare at han var livande gjørder ui andanon. Hva sier Luther? Dyrk den geist. Jøgnun andan. Så var det færen som jøgnun andan så en livande gjørder Jesus. Til oss en ratt. Bibels ratt. Tog jeg at Rom 8:11 sier But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead, the spirit of him, hver det? God fæger. Hver hans ande til høyla anden. The spirit of him that raised Jesus from the dead. Who raised Jesus from the dead? The spirit of the Father, who is the Holy Ghost. Og hver stod her i 4 Peter 3:18? But quickened by the Spirit. Ja, det var han. Og at Jesus skulle ryse opp og i andan til hverst mørlig men en satanisk falslæra. Det hva det Og det sier at det øk vi hånden og i hånden enn til det finnes ikke først King James. Og du vil ikke lese den til en inviter i endan og i hevurst og annet tøylukt. Så skammas det. De må bare skammast. De elskar slett ikke Guds ord. Kjenner det slett. Legg en skjøyta. Jeg kommer til å stå at det kunne ikke min dødjane der. Og sier at det kunne sannleggen om disse ting. Jeg sier der grekst hever ikke fyrirsettingar lukka nek som malen i det heva. Hvis jeg hokse gammalt uslangst og norrønt, så kunne man sagt han var gerður livandi andanum. Han var livandi gjørdur andanum. Så det lukka som i kvarjun fall. Og kvarje år styrir kvarjun fall. Ui, av, etter. Sars du? Tykker du til året borstur bare setur kvarjun fall. Så måst du lukka som, så det lukka som 8 av tøymun. Annakvart öll teg, eller 8 av tøymun. Eller, ja, det 8 av tøymun. Han var ikke livande gjørdur ui andanum. Det for kjærst å skriva til. Det er alltid leivest å skriva av livande gjørdur andanum. Men så tåsar vi ikke det. Vi sier ui av etter jøgnun og et eller annet såret. Men etter i reformasjonen i heimann synder av common sense, sånn fornuft, man dodde jeg velge det her. Luther valgte at det ratt. King James tøyerner valgte det ratt. By the Spirit. Først ikke Dahl eller Victor har valgt det ratt. Du tar av fyllt og noen kavhøyt noen reivrend og satanisk streime som byrja i Asandre Øynefors vi Vestgått og Horst, Vestgått og Lorst. Og har du ikke forstand til å se at det ratt,
Jesus var ikke livande gjørder og i andanon. Hvis han skulle være livande gjørder og i andanon, så måtte hans ande dodja, og hans ande ble gjørder livande attor. Hans ande døy omgantøy. Hans likam døy. Han får ui andanon og vittna i fyrir andanon som var i varvarslus. Det stendur bøynt at han var her i 4 Peter 3:18, vers 20 og 21. At hans ande får nyer og vittna i. Men så kunne hans ande ikke dodja. Og hvordan kunne hans ande så være gjør det livande? Hans ande døy omgantøy. Faktisk det så at menneskene ande døy omgantøy. Og tunn sal døy omgantøy. Hon kan være deg ut han forstand at det var deg møtvis gode, tog at synd og deg har sett seg inn og avverskar til et innere menneske, og til en ande deg møtvis gode, men du har en lusanda, og tar du dors så fyr til en ande, mennesken er ande, han fyr ut ut her. Men tar du blir endeføtter, så blir du livande gjørdur, og du får en tilføring av Guds ande, et rett, så at du hever møyr. Du hever tøyn menneske, tøyn ande er så tøyn ande, han vil så rønsaver og endeføtter, men du får Guds ande ut til øysene. Så at du hever tøyn ande og Guds ande byggvand ut her. Men det som jeg sier der til er at ønsken ande dør nekran tøy. Anden er avgjør, øysene mennesken er ande, og tøyn sval. Så til at han var livande gjør og i andan, til for kjerst av øtlun nivåen. Hvordan du sikker på at det dundrande falsklærer og forkjerst? Det var Beie Dahl og Victor her og hatt en standande i 4 Peter, tror jeg ikke han, til forkjerst. Så jeg vil til at rundt til det, jeg vil si der til at ønsken rattar mine King James Bibel vi nøkron griskum papyri, eller ikke sjuk på så gammalt, eller hver det fra, eller alt sier det her, bla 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 bla. Hon stendur og til ratta grundarlænen, men som hun sier der, hon er finstidla og til voist avstemma innan fyrir seg sjálva, såleis at vi har en høylaja fullkomna bibel av enskun, og så har vi nu finnst han av føreskun, ja, men bei til av. Eller vi brukar av, eller av. Engst og førest er så mykje nær. Då du engst og fullnar, og då du førest og fullnar, så kanst du tøya det, så det pura rætt. Og det det. Gjør så vel. Nøkker ting at rætt. Det så at tar lærd og som sier seg du er grikst, tar du er slett grikst. Og tar sier at grikst er et font mål som brøtt til avkjennelighet, det det slett ikke. Det er nekker amerikanere som King James only tilgående i til Grikkalands i sommer, jeg sa det ut av netten, og en 4-5 vörder. Og tar det lært seg at lise grikst og i tekstus og septus Nya Testamentet. Og der følger vittna for en 100 folken og gøtene, åpna og griska Nya Testamentet, og løs det som stod her og til grikstalande folkene skilt og kvart og et år. Så grikst er ikke brøtt til avkjennelighet. Det er faktisk nesten ikke brøtt. Utroligt nok. Tar jeg skjøtt til at måneden nekka som King James i 611 og engst det. Det er ikke en brygg som slittnar til neste kvart anna, til røkker. Tar tå som the Greek, det er lærdo. Det er ikke som øyder the Greek. Det er ikke bare, så var det til Aljøa som tar heva opprunna handritene til heva det ikke. Til tver familjer. Til andre kvart han antiokiska, byzantiska familjen, eller at han alexandriska. Og en blanding av tøym nytter ikke. Så det er hver sin streimur, hver sin tekstur, det er slett ikke det samme. Anna er Guds, hittir Satans. Satans perversjon, det kan du ikke blanda. Så du stendur av øynene til hinnom.
King James stendur á til rætta, og som sier der at det var funnstidlan innanfyrt her. Så jeg godtar ikke at nekkar kommer vi nekkar ønstakar utgave av griskon og rattar King James, sier feiler i King James. Nå, jeg sier nei. For det første, du hever ikke ta griska. For det neste vil jeg si at Guds år er ferdig fra griskon. God lever vi at her, siden hendan kom ut. Hette er min hakste myndeløyke. Jeg setter ikke grikst papur, halt eller sprek hesa bøgjen her og nøkron verset. Jeg rette grikst ved King James, jeg rette ikke King James ved griskon. Og det nekka som vil prøve på det, så lurt ikke etter honom. Jeg lurt ikke øyrene, og vil ikke høyre. Tror at det er Satans metoda at bruka lærdom og vuisend og litt av en elite opp her av sånne lærdom månen, så ble det tar en prestastat som vi skulle spyrja og sjelva i buksebraugen fyrir og fedla knø fyrir, hva sier tar? Og lesa tar bøker, hvis du ikke du grikst, så kan du ikke lære godt, så du slett ikke Guds ord, det passer slett ikke. Og grikst er slett ikke et magisk mål, iver over ikke. Det er ganske vanligt mål. Og det er heller ikke så utrolig nuansera. Jeg vet ikke, kanskje som og nøsen det til, men engst er minst lukka nuansera, kanskje nek mer. Så jeg påstande til, jeg sier der til at King James er bedre enn nekka grikst av nøkensleie. God til å lova varvøyda sin i år. Han har ikke lova at varvøyda opprunna han rid. Og vi vet ikke om nekka opprunna han rid til nekka bøk i Bibelen. Ikke en gang nekka kapittel. Vi vet ikke annars fyrir du. Så at tryggva til er god uiblåst i opprunna han rid til ikke verst. Hvis han ikke varvøyda sin i år, og vi kunne heva det, og vi kunne vise til i hæsar bøkjen her, så glem det. Det er det spjattet mittel atlar, og vi må lust etter doktoren og lærton, og tar hava 1000 meningar, så er Guds år spjatt for vinden, og vi ikke. Det er slett ikke god. Det som er god, og det som lykkes god, og er god, det er at gjøre det øyne for å gjøre det rett. Under flestum konge, King James. James merker Jakobus. Det er Jakobus av griskon. Av latoine ble det så Jakomus, B brøttes til M, og Jakobus brøttes så av enskon til James og James. Jakobus, James. Du sagt til en samansjøving av tog. James er så Jakob. Tog øyder Jakobs bøg og Nytt Testamentet James og hesar bøyblen her. James er Jakob. Og det stender i Hasongen og i Prætikaren 8 at du søgner Jakob ut år. Så Herren gjør det til profetisk. Han søgner, han gav Jakob, han er en kong som hei Jakobs navnet ta gav han sitt år fra ta med fått noen valen i fra engst. Akkurat ta i reformasjonen var hent og prenthøkene var kommet og reformasjonen stod for framan og nå tog vi for undan katolicismen inn i evangelisk kristendom, ta fengt vi Guds år, rønt og rett. Vi har haft det så gjerne. Og i øyne er det enda ligere utgave. Så sier du, ja, men det er ikke flere nuanser av King James. 611 er det samme som 608 trus, som er tanns vi har i det. Det er jo Ankre feile blir rett der. Jeg tror at prent av at her vi setter det av blodje, spegelvendt, at han og fra, tog kommer nekve feiler inn. Men der hadde håndskriva av handritene fra tøyaren, og tog var det møvelig at rette til rette feilene, men det ble vi av feiler. Tog at det hadde ikke telter som vi tar i det. Selv om tar rundt og rette alt, så kom nødje feiler inn. Ikke for en segjandre og nødje trus heide og en rønt seg utgave, her som stavsettingen var streamlina og kommasettingen alt sort var endelig avgjørst. Og så igjen ta er det tver versjoner til Oxford og Cambridge. Og hva skal snakke måneder er i middelen til? 12. Tvoir av dem er om anden skal være ved stauren av det lyttelen av, og 20 av dem er nøvnene og omkring følge og i 18-tallet i Gamla Testamentet.
Det måneder mellom Oxford og Cambridge. Og de falskene som løyde av, de som god brukte jeg sette meg i gang, det var Cambridge, det var Gail Riplinger og Peter Rockman. Og de begge tilhengere av Cambridge-utgavene, og jeg bestilte meg tver Cambridge-bibler fra Gail Riplinger, og til henne som jeg har tøyt. Og et som god løyde brukte de til at vekja meg og løye meg inn i et her. Og de stand av Cambridge, ikke Oxford. Tøy har vi bare kjøpt Cambridge, vi bruker bare Cambridge, King James, standard text, standard image, og det da. Og jeg har tøyt det. Og det er akkurat lykka. Akkurat lykka. Takk og lov. Amen. Guds ord av føreskon. Guds ord av føreskon, ja. Jeg har enda rattet hvert grikst sprek vi føreskon King James. Tu er spurningen hver myndløgjen. Satan vil til at vi myndløgjer skulle hava i handen, som vi kunne sige, så sier Herren, det stender her, til det som Satan vil. Nei, vi skulle sige okkur under lærtar. Så kan Satan bare færa og stående skolar, schools of thought av det enskun. Hoksenar hatter, nudjar teorier, og nudjar leksikoner, nudjar skol, og senda seg ut tusendavis av sånn lærton, og så indirekte, vi kan gå sitte av Bibelen her, men hvis vi trykker tøymon og får tøyr at pette og ratta Bibelen, så standa det etter vi omgår myndløyka, og det her er Heine Lutzen som klotten er. Heine Lutzen som klotten i havn. Det er dundrande falskt. Jeg sier, vekk vi som lærton, vekk vi leksikon, vekk vi alle som pjatten her. God, du giver meg så et år, og mer i hentur, han vil giver meg så et år rønt og rett, jeg kan lese det som stender her, det som God er å sige. Ferdot. Ikke anna pjatt og tvatt. Gjør så vel.